spørsmålet er da hva vi skal bekymre oss for, og hvor mye. Og det som er problemet er jo hvis du bekymrer deg for ting du ikke kan gjøre noe med. Det meste får ikke vi bestemme. Du får ikke velge sykdom, og du får ikke velge digitaliseringsprosessen går sin gang. I dag så er maskinen eller robotene fortsatt ganske dumme. Egenskap som robotene ikke har, er ting som empati, som kreativitet, som evne til å tenke kritisk, evne til å forhandle, evne til å vise mellommenneskelighet og følelser og emosjoner. Liksom den farligste setningen man hører da, som jeg tror er et sånt kjentegn på dårlig læringskultur, er at ja, men sånn har vi ikke gjort det før. Men det som vi kan ta 100% kontroll på, hver enkelt av oss, det er våre egne holdninger og handlinger. Hvordan vi forholder oss til omstillingen, det bestemmer vi selv. Gi folk 5 podcaster de må høre på, og så møtes man siste fredag i måneden til en læringskaffe. Kanskje dette må være en del av din neste medarbeidersamtale? Den første store forandringen er jo det at det kommer til å være forandring hele tiden. Ja. Jeg synes også vi snakker veldig mye om dette her med at sharing is caring, og ikke sant at man skal dele, men det vi deler er liksom barnas bursdagsbilder og sånt. Jeg synes ikke vi deler nok av kunnskapen vår. Det var det vi hadde for denne gang. Tusen takk for at du har fulgt oss. Har rett og slett lært Nei, nå er jeg helt ute. Jeg tok feil replikk. Du fjeler, Emilia!